Sånn, da skal vi fortsette med lister. Og så skal jeg gjøre et litt enklere eksempel med det sortering. For mens jeg satt og spiste lunsjen min, så kom jeg på hva jeg prøvde å få til lista. Dere så jeg hadde store og små bokstaver, men jeg fikk det ikke til å sortere feil. Så kom jeg på hvordan man får det til å sortere feil. Så nå skal vi sortere feil, og så skal vi rette det. Så det vi gjorde med denne sort value, det var helt fint, og det, men på en måte eksempelet er litt mer avansert enn det som var nødvendig da. Så nå tar vi bort den funksjonen, og så tar vi bort sånn, og så lager vi en veldig enkel liste, en som heter AA, og en som heter A, stor B. Og så siden dere skjønner at dette skal sorteres feil, i en sånn vanlig forståelse, så regner jeg med at dere er med på at resultatet av det her blir at AB kommer foran AA. Og i vanlig forståelse av hvordan vi liker å sortere, så synes vi at AA det må nå komme først. Men det har med små og store bokstaver å gjøre, og vanlig sammenligning av tekststreng. Men bare bekrefte at det blir sortert feil først da. Altså feil i betydning av hva vi finner naturlig. Det er ikke en feil i Python. Der ser vi AB kommer foran AA, fordi at de store bokstavene sorterer før de små, hvis man ser på plasseringen i kodetabellen til bokstavene. Hvis man slår opp i ASCII-koden til bokstavene, det er rett og slett det det betyr. Så de store bokstavene kommer alltid før de små. Men det her er ikke sånn som vi ville sortert naturlig, så for å få sort til å skjønne det her, så bruker vi nok en gang key-funksjonen til å fortelle hva den skal gjøre. Og det du gjør da, det er rett og slett å bare gjøre alt sammen til små bokstaver. Dette har dere kanskje vært borte i Excel og sånne ting, og gjort, formatert teksten og så gjort andre ting med den etterpå. Men her gjør vi det rett og slett i denne key-funksjonen. Og i stedet for å lage min egen funksjon, så vet jeg at det er et string-bibliotek som jeg alltid lastet inn, og der er det en funksjon som heter lower. Og det jeg gjør nå også, det er at før jeg sammenligner tingene, så gjør jeg alt til små bokstaver. Og da er målet at i stedet for AB sånn, så skal jeg få AA først. Men AB skal fortsatt ha den store bokstaven, for det er bare akkurat når jeg sorterer det, at det gjøres om til små bokstaver. Yay! Jeg tenker at du kanskje har et litt bedre eksempel på det sorteringsgreiene. Men det er i hvert fall veldig, veldig viktig. Og så var det den der sorted. Hva var poenget med den? Jo, poenget var at du lagde deg en kopi. Vi hører dere litt for godt baki der. Men dere må gjerne stille spørsmål. Det er helt supert. My list 1. Og så kan vi ta bort den der akkurat nå. Så hele poenget med sorted er at den lager en kopi. Du sorterer ikke i det array du hadde, du bevarer det du hadde. Så bare for å bekrefte det, så gjør vi sånn. Jo, der kommer det to forskjellige ting. Supert. Så den ble bevart. Og hvis vi skal ha sortert riktig, så er det akkurat den samme syntaksen på sorted som det var på sort. Så grunnen til at vi har denne sorted-funksjonen er fordi at den gir oss en kopi automatisk. Man kunne passe på å lage en kopi for forhånd. Så. Yes. Da tenkte jeg vi skulle gå over til litt tall igjen. Det må vi gjøre. Så vi har 10 og vi har 40. Og så skal vi skrive ut resultatet av å gange den der med 2. MyList og ganger med 2. Hva får vi ut da? Forslag. Ja, vi kan prøve på første rad her. MyList 2 ganger. Det gjør du. Veldig bra. For det fungerer på samme måte som når du tok en tekststreng ved et uheld og ganger med 2, så det betyr rett og slett at det vi må huske på da, er at å gange, det er det samme som å plusse sammen flere ganger.
Så når du tar et array pluss et annet array, så legger de seg etter hverandre og lager et array som er dobbelt så langt i det tilfellet hvor du ganger med 2. Så bare for å bekrefte det. Så vi får 10, 40, 10, 40. Ja, men hva hvis vi har lyst til å gange med 2 da? Ok, da kan vi trene litt på løkker da med det samme. Da kan vi lage ei... Doubled. Så kan vi for moro skyld la den være tom til å begynne med. Det er ganske vanlig når man programmerer. Så lager du ei for-løkke. For i. I er litt fint når det er tall. Du kunne sagt nummer eller noe annet. My list 1. Og så må vi altså regne ut. Og det er ikke noe verre enn at du sier my list 1 doubled. Og så append. For du skal legge det til. Og hva skal du legge til? Jo, du skal legge til det dobbelte av det som var fra før. Og det er my list 1. Og hent ut. Nei, du trenger ikke hente det ut heller, for at du har det i i. Så det er bare i ganger 2, unnskyld. Ja, that's it. Og så for moro skyld så kan vi jo bekrefte nederst at vi faktisk har fått den her dobla. Så det vi gjør, når vi skal behandle hvert enkelt element i en liste, så kan vi lage en for-løkke og gå over. Må jo alltid sjekke at det stemmer da. Jo, det gikk bra. Er det her elegant? For å gange elementene med 2, så lager du et for-løkke hver gang. Ikke veldig. Nei, det er ikke veldig elegant. Derfor så kan vi lage en ny en her nå. Som vi kaller my list squared da, kanskje. Og så skal vi gjøre noe veldig, veldig rart. Vi skal bruke en veldig kompakt syntaks som ser sånn ut. Som heter list comprehension. Så kan vi se om vi skjønner den etterpå. Og så skal vi ta med oss den. Den var squared. Så her er det alltid morsomt å sjekke om det stemmer da først. Jo, det stemmer vel det, gjorde det ikke det? Ja, 10 ganger 10 det er 100, og 40 ganger 40 er 1600. Så hva er det her for et beist? Jo, det kalles list comprehension, og det består først av hva du skal gjøre med hvert enkelt tall. I det tilfellet her så skulle vi jo lage kvadrat av det, så det står x ganger x. Og så sier vi hva vi skal løpe over. Jo, vi skal løpe over x som er i den lista der. Og dette er ganske kraftige saker, for her kan du da gjøre mye rart. Så hvis du skulle bare gange med 2, så kunne du satt 2 ganger x. Så den forløkka der er ekvivalent med den linje 12. Veldig spesielt for Python. Ikke mange andre språk som har det her. Men det er faktisk veldig, veldig nyttig. Altså, du har en liste med tall, eller tekststreng, eller hva nå det er, og du har lyst til å gjøre samme operasjon på hele greia, så tar du altså denne list comprehension. Kjempeelegant. Uvant. Husk på nå at jeg kan, hvis jeg synes det er tydeligere å si tall da, så må jeg bytte ut til tall der. Så den første biten der, det er hva vi skal regne ut. Og så kommer det for-løkke i kort form. Rett og slett. For tall i den lista. Og nå er jo ikke den der lenger squared. Så uansett, jeg ville nok... Skal vi se. Sånn ville det da sett ut, ikke sant? Hvis jeg ville lagd min squared list... Nei, den heter doubled nå, ja. For den var jo dobla. Doubled. Sånn. Det er en klassisk måte å gjøre et eller annet på. Kort og greit. Trenger ikke bruke den for-løkka. Alle andre språk, de bruker for-løkka for å gjøre det der. Men vi gjør det på en linje. Så hvis vi bare husker det, så er det helt supert. Det er ikke umulig å huske heller, for den siste biten derifra til ditt, det er helt vanlig for-løkkesyntaks.
Og så har du hva du skal gjøre i forløka på linja foran. Greit, da har vi sortert litt. Vi har vist list comprehension, som er ganske avansert egentlig. Så kan vi kanskje for moros skyld prøve insert. Det har vi ikke gjort. Så hvis vi har den lista her oppe, 20, og da ser vi at det er en liste som øker med 10, egentlig, men så har jeg glemt å putte inn 30, og så kommer jeg på det etterpå. Så dårlig programmerer jeg her. Insert. Og så kan vi, husker vi hvilken rekke, hva som kommer først. Kanskje det er posisjonen som kommer først. Hvis ikke, så, der kan du enten slå opp i dokumentasjonen, eller du kan prøve. Så jeg sier at vi skal sette det inn på indeks 2. Der putter vi inn 30. Og så må vi skrive ut det her og se om det funket. Det gikk bra. Flaks igjen. Dyttet han inn. Legg merke til at vi skrev ikke over det tallet som egentlig sto der. For egentlig så står jo 40 der, ikke sant? I den posisjonen. Det er indeks 2. Men vi dytter den inn og skubber de andre den veien da. For dere. Og det er veldig praktisk. Du bare dytter det inn der hvor det er en ledig plass. Så hvis du har lyst til å dytte inn femmerne imellom her, hvis du har lyst til å virkelig gå bananas, så kunne du jo sånn. Hvis du skulle da gjøre en komplett liste der, så på posisjon 1 dytter du inn 15, og sånn holder vi nå på da. Så etter hvert så blir det vanskeligere og vanskeligere, for vi husker jo ikke hvor vi er. 3, 25. Der er jo ikke sånn som vi holder på, men det viser i hvert fall at du kan prøve. Om det der ble rett, det ser vi jo bare nå. Ja, litt rande flaks. Mangler 35 da, men. Poenget er at insert lar deg gå inn i lista di, og der, akkurat der, putter du inn. Uten å skrive over. For hvis du bruker, for moros skyld, skal vi ta bort de her femmerne nå. Hvis du tror at det her fungerer, og at du prøver å tilordne verdien i posisjon 2, så fungerer det helt fint, men da mister du 40, ikke sant? For da skriver du over det. Det er såpass åpenbart at dere skjønner det, men. Så insert, det trenger du altså for å sette inn en plass og bevare resten av det som var der. Ganske hendig. Ja, og så var det count. Og der slo min kunnskap om et annet programmeringsspråk inn. For PHP bruker count til å ta lengden på en liste. Men Python er litt mer konsekvent, og det er jeg for så vidt glad for, så jeg tåler at jeg kommer litt vranglære. At den bruker lengde, altså len, både for lister og for tekststrenger. Så den der, den gir oss 3, ikke sant? Akkurat som print leng av en tekststreng hans igjen, sannsynligvis gir oss 4. 3 og 4, ja, veldig bra. Så count da, som jeg skrev opp her, og som trodde telte, hva teller den da? Jo, den teller hvor mange ganger en verdi er i R-øyet. Så la oss gå tilbake til lista vår her, og så for moros skyld så hiver vi på 20 på slutten. Og så kan vi ta bort den teksttellingen der. Count. Og så må vi ta bort lengden, hvis ikke så blir det bare tull. Skal vi telle hvor mange nuller det er først? Og så kan vi telle hvor mange 40 det er, og så til slutt hvor mange 20 det er. Og da regner vi at vi får 0, 1, 2. Ja. Ikke sant? Den teller hvor mange ganger er verdien 40 det er. Jo, den er der en gang. Hvor mange ganger er 20? Jo, den er 2 ganger. Så den teller hvor mange ganger noe er i lista. Og det er jo praktisk, hvis man teller hvor mange som er fra 6411 i Molde, så teller man postnummerne, for eksempel. Det kan vi gjøre. Og så har vi, vi kan ta bort tellingen nå. Vi har ikke brukt indeks enda, har vi det? Nei. MyList 1. Du skal finne den første gangen 20 blir brukt. For eksempel for å slette det.
Hvem vet? Da sier du bare indeks 20, og det gir deg den første posisjonen, første gangen det er brukt. Og det var der, ja, det stemmer. Veldig bra. Så indeks den søker bare gjennom etter verdien. Og det har vi bruk for av og til. Er det noe mer vi har lyst til å gjøre da? Nå har vi søkt, og vi skjønner at vi kan... Det vi ofte bruker count til er rett og slett for å sjekke om noe er der. Altså hvis du har en lang liste med hvor folk bor, altså byene, bla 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 bla, og så skal du sjekke om er det noen i den gruppa med mennesker som bor i Molde, og da teller du bare opp Molde. Hvis Molde er null, ja, da er det ingen som bor i Molde. Så du bruker det gjerne til en sånn skille mellom ja eller nei. Det er ikke alltid at det er så nøye å vite nøyaktig antallet. Var det noe mer jeg hadde lyst til å vise da? På lista vår så har vi vært innom det. Vi har jo egentlig ikke poppet. Vi må vise det en gang. Så last er lik my list 1 da. Pop. Og da vet dere at last her, det er 20. Enig i det? Det siste tallet er lista er 20, og så sier vi har poppet, så skal det tallet være borte fra lista. Hvis ikke, så har vi ikke poppet. Ja, vi ser lista har blitt et element kortere. Og vær obs på det her at hver gang du nå, hvis du nå popper tre ganger, så mister du, så forsvinner ett og ett, så til slutt så har du en liste som er ett element. Ja, det hadde du gitt. Og så ser dere for så vidt at jeg overskriver verdien av last her. Ikke sant? Så det blir rett og slett overskrevet. Det er ikke noe spesielt med det. Vi lar oss poppe en to ganger til. Og da får vi en feilmelding, for da har vi poppet for langt. Pop from empty list. Det er litt dumt. Så det betyr at hvis du hadde tenkt å gjøre det her i en løkke, så måtte du sjekke lengden på lista. Når du kom til lengden var 0, så var det lurt å stoppe. Hvis ikke, så stopper det av seg selv. Og så ser du at den er veldig fin. Den sier indeks-error, som bekrefter på en måte at jo, å bruke indeks som ord, det er fornuftig, for det matcher det Python selv bruker når den prater om det her. Så hvis vi har lyst til å reversere en liste, bare for moroskyld, altså den enkle måten å gjøre det på er jo selvfølgelig å bare si reverse. Og da kommer 10 til slutt. Skal vi bytte inn 30 der, så er vi helt tydelig. Når vi tar... ikke reserve, men reverse. Sånn da. None. Ja, ok. Skal vi ta det på egen linje? Skjønner dere hvorfor forresten? Det er bra det her. Alt jeg gjør feil er bra. Nå prøver jeg å printe ut resultatet av my list reverse. Og så får jeg svar none. Jeg er enig at koden tilsynelatende ser fin ut, men allikevel så gikk det innmari dårlig. Forslag? Mål først, prøv å bruke den av my list reverse før du printer listen. Hvorfor må du det? Jo, fordi at den her gjør in-place sorting, eller reversering, og den returnerer ingenting. Popping, det fjernet elementet og returnerte det. Men den funksjonen her, den returnerer ingenting. Så du må rett og slett kalle funksjonen først utenfor, og så må du bare printe ut lista. For den linje 5 der, den returnerer ingenting. Den bare sorterer, den bare reverserer i lista, men gir den ikke tilbake til deg. Du må selv vente til den er ferdig, for å si det sånn, før du kan bruke den. Så nå går det litt bedre. Nå fikk vi 10 på slutt, og vi fikk snudden og sånn.
Hvis man har lyst til å trene på forløkker, da, så kunne man se for seg å reversere uten å ha den funksjonen. Ja, for i in ja, my list 1 da. Da skal vi lage en my list 1 rev, og den er tom til å begynne med. Og det her er ikke sånne klassiske øvelser som dere får. Ok, hvordan skal vi reversere? Jo, da tar vi det siste elementet av array-et og bruker det først. Ok, så da blir det bare legge det til der, skal vi se. Ta den der, sier jeg så dårlig til å skrive touch. Append. Og hva legger du til? Jo, du legger til my list 1 pop. Og så for moros skyld så skriver vi ut my list reverse hele veien. Og nå kommer vi til å få en feilmelding, for vi har ikke tatt hensyn til. Ja, det spørs litt hvordan den forløka funker. La oss bare kjøre det og se om det går bra. Er vi fornøyd? Nei, ikke helt, var vi det. Vi hadde en liste som der oppe bestod av 4 tall, og så skulle vi prøve å poppe den da, og komme ned til ja. Så dermed så må vi kanskje heller bare gjøre sånn da. At vi gjør det 4 ganger. Kanskje det fungerer bedre. Vi bruker jo ikke it i noe spesielt her i det hele tatt. Så skal vi ta og kommentere uten der. Skal vi prøve en gang til. Ja, ok. Ja, nå ble det veldig klønete. Prøv en gang til da. Poenget er at vi skal passe på å bare loope så mange ganger som vi har elementer i det array vårt. Og så driver vi samtidig og tukler med array her nede da. Hele lista. Det kan være derfor det ikke går så bra. Så ser vi at det stopper allerede før vi blir ferdig. Enig i det? Det stopper allerede til 2. Så vi har altså fått til den her fine her oppe, men vi sliter fordi at den der driver og endrer seg hele tiden. Og det er jo litt sånn kjedelig. Så da foreslår jeg at vi alternativet her er å lage en range som er like lang som array-et, eller så kan vi gjøre den varianten her også. While true. Og da krasjer den selvfølgelig etter hvert. Men nå fikk vi i hvert fall til det vi ville. Vi har reversert array-et, ikke sant? Og så får vi beskjed om at vi får pop from empty list. Men da kan vi helt på slutten her ta med en liten, bitteliten if-test. If leng my list 1 er lik 0. Og dere ser jeg er vant til å ha parenteser der, men du trenger ikke ha de der. Hva bruker vi her da for å avslutte? Husker dere det? Ja, vi bruker break for å avslutte en forløkke eller varløkke for tidlig. Og nå er da tanken at dette skal ha fungert veldig fint. Ai, ai, ai. Så det ble litt rot i begynnelsen med den forløka, fordi at jeg brukte lista som jeg samtidig drev å poppe av. Så den ble kortere og kortere hver gang jeg gikk gjennom løkka. Det funket ikke så bra. Det er en grei repetisjon av while da. Og så så dere at det var farlig å bruke en forløkke hvor du endrer på den variabelen du prøver å løpe over. Det var god illustrasjon. Det der er forskjellig fra språk til språk. Noen gjør det sånn at variabelen, når den først er tilordnet forløka, så har du ikke noe å si hva du gjør med den etterpå. Her funket det dårlig. Skal jeg ta print ut den der my-liste opp på slutten, bare så vi ser at den er reversert. Eller at den er tom da, for den er jo helt tom, ja. Der skal vi ta den. Kanskje det er det vi skulle gjort? Ja, ja. Sånn, det er mye artigere i stedet for. Så hver gang vi løper gjennom, så skriver vi ut hva har vi på den reverserte lista, og hva har vi på min liste. Den opprinnelige lista. Da vil vi se at den ene vokser, og den andre krymper. Det kan dere kose dere med.
Trenger vi noe mer? Nei, vi hadde reverse, vi hadde poppa, vi hadde insert, og vi har counta og sorta og penda. Og vi har hatt list comprehension. Da kan vi ta en rar ting til, og så kaller vi den dagen. Jeg holdt på et kvarter lenger enn jeg lovte. Skal vi se, hvordan var det da? Nei, nå er helt jernteppet. Nei, vet du hva? Jeg tror vi slutter. Da glemte jeg hva jeg skulle si, og da er det ikke noe vits å styre på heller. Takk for i dag. Bruk tida på overliggen, og les hver bidige linje i læreboka, så... Neida. Takk for i dag.